On se... Ja, oké. Vær så snill å ikke ta noe av dette seriøst. Dette er bare jokes mellom oss. Ingen av oss er rasister. Vi er gode venner, håper jeg. Eller hva, David? Dette... Dette er for David, og faren hans ikke kom inn fra butikken. Å fy faen. Den var langt. Nei, jeg synes han datt over kanten der. Du hører han ler sånn tårene. Pappa, hvor er du? Hvor er du? Hvor? Jeg har en fetter, sånn, som er multi-handicappet, eller alle mulige måter. Så det ligger i genene dine, skjønner jeg? Ja! Faen. Jævla neg... Nei! Jeg sa det ikke! Joar? Joar? Åh, det kom så fort! Jeg sa det ikke! Åh, jeg har så vondt huet, fy faen. Og da vil bare, you are? Jeg er ikke lærlig, Willi! Jeg er stor gutt! Stor er du, men... Jeg har hørt at små gutter liker litt eldre. Da har du ikke sett guttungen min. Han du forlot! Han du forlot! Det var han du hang i krigen. Jeg bygger folk trenere. Og bygger dem, ja. Snekkere. Ha. Plumfari! Oh, nei, du skulle hørt hva Trym sa. Oh my god. Nei. Hva er det han sa? Nei. Nei, si det igjen da. Hva sa han for noe? Trym er så rasistisk, da. Ta han etter han. Nei! Han sa... Dere drev å prate om dere var eldre enn også, hele pedo-greia, og så sa David sønnen min... Og så hva? Og så... Han du forlot, sa jeg da. Å fy faen. Faen, da har du begynt å lære deg litt fort nå. Ja, jeg har spilt med deg og Trym, så det er ikke så jævlig da. Hva mener du? Nei, bak deg. Bra, Joa. Fy. Da vil jeg ikke lenger. Agnes som faren, ass. Å fy faen. Du får, Ragnarok. Jeg vil ta for en challenge-gene og alt det der greiene, og får Battle Pass 100, men jeg er level. Jeg er battleplass 69 nå. Tror du det holder, da? Ja, det er jo faen meg, det er jo måned igjen, da. Nei, det er det ikke. Hva er det? 27 dager. Ja, det er ikke måned, det. Måned er 30 dager. Oh my f***. Jeg kan ikke 31 dager. Jeg elsker å provosere Trym. Han blir så jævla oppgitt. What? What, mate? What, mate? You say what? 1, 2, 3, and 2 to 4. How many a**s are in my store? None, because everybody will get shot. Oh yeah, okay. Okay, David, get it. Racist. Vet dere hvorfor dere aldri skal kjøre på en a**-sykkel? Fordi det er sykkelen din. Sykkelen din? Det var ikke noe morsom, da. Det kan være din sykkel. Old but gold, er noe som heter. Trym. Trym! Bra! Finish, han sa... Nei! Jeg gidder ikke. Du, fortsatt flakstrip. HÄ?! Hva mener du? Hvor er din? Hvor er din dollar, Hugo? Hva tror du er på fredag, Trym? How can I know? Du er på container sammen med Daniel, Trym. Hvis jeg husker riktig. Som lagleder? Nei. Nei, åh, takk Gud. You're a slave. I'm a slave.
Hallo, jeg sitter rett her. Men det helt seriøst, ja, jeg lager det. Fy faen, det han er like eller skjær? Jeg vet ikke, jeg vet ikke, jeg har hittet han allerede. Hvorfor fuck it? Det er greit til Daniel. Vær så god for carry. Ja. Ja, det er ikke min, det er stjerne killene mine, da. UNO! Ok, ok. Jeg snipet alle sammen. Ja, jævla stil, da. Hvertfall Trym, han skjerte alt. Buzzing, buzzing, and we're humming, humming, and we're loving, loving all day.